Det er tre messer i år ved Emba, og vi som arbeidsgiver kan stå oss og vise oss litt fram. Vi har de siste gangene kjørt speedintervjuer og ansatt direkte på messa. Da får vi de arbeidsledige som er motiverte. Redgo er gamle folk, og hovedtjenesten vi leverer er veihjelp. Her på avdelingen i Larvik så håndterer vi telefonene for alle kunder som trenger hjelp til bilen sin i hele Norge og hele Sverige. Vi ble kjøpt opp av Gjensidig forsikring, og etter det så har vi hatt en voldsom vekst. Så vi har ansatt veldig mye mennesker, og så skal vi ansette 15 nye mennesker nå da. Men 15 nye mennesker nå er jo ingenting. Det ordner vi. Ja, det blir veldig bra. Håper at vi finner veldig mange her i dag. Det blir gøy å møte fullt av potensielle kollegaer i dag. Men uansett om vi får 1 eller 16, så er det win i forhold til å bare få fortsatt med å få en nye kollegaer inn døra og gjøre oss klare for at vinteren kommer for godt. Hei, Merete. Knut, hyggelig. Hei, jeg er her for å søke jobb hos Redgo på speedintervjuet der hos dem. Nei, det var ikke skummelt i det hele tatt. Jeg fikk det, men det er kjempedeilig. Det er det. Jeg trodde jeg skulle gjennom mange intervjuer for å komme så langt, men det var gjort på 2 minutter. Jobben vår på kontoret er jo nettopp det å hjelpe mennesker som står i en vanskelig situasjon. Og det å få en folk som har dette litt på utsiden av arbeidslivet, som ikke liksom har det helt A4. De folk har ofte bedre forutsetninger til å kunne sette seg inn i kundesituasjonen. Det som er unikt her, det er at Redgo, de ser ikke bare på CV-en. De ser etter mennesketypen, personlig egnethet. Og det å matche de flotte kandidatene vi har fra NAV med det å få jobb i Redgo, det har vært utrolig givende og verdifullt. Totalt 37 stykker har vi ansatt direkte fra NAV siste året. Vi hadde ikke klart den veksten uten samarbeidet med NAV. Vi hadde ikke klart å få inn så mange folk så fort uten det samarbeidet. Det lønner seg for oss som bedrift å kunne tilby disse fleksible løsningene som hjelper liksom både arbeidstaker, men også som arbeidsgiver. Det er vinn-vinn. Alle tjener på det. Så det er koselig.